I dag skal vi ikke holde på med arei. Vi skal se litt mer på å lese inn her noen data fra en tekstfil. Det er altså en annen som går på tur og har med seg en sånn Garmin GPS eller noe sånt, som registrerer høydemeter fortløpende. Så det vi skal regne ut da, det er laveste høyde. Så la oss si at han starter på stigøra på tolvstigen, det er 700 meter, og går på store tolvtind som 1852 eller noe sånt, så vil ha høyeste høyde være 1852 og laveste være 700 meter på den ruta. Så skal vi regne ut samlet stigning oppover, samlet nedover. De bør være like store hvis han kommer tilbake til utgangspunktet. Og skal vi regne ut størst oppoverbakke og størst nedoverbakke. Det er klart at vi har alle data som skal til. Den filen vi har, den ser sånn ut. Her er vi fortløpende sekvens av høyder. Så vi ser her at laveste høyde hun her har gått er 90 meter. Høyeste er kanskje 200 meter, og så videre. Stigning begynner å bli litt verre, da må vi begynne å regne, så det lar vi datamaskinen gjøre. Men dette er dataene, og selvfølgelig, det kan være veldig mye data da, men det er ikke noe problem. De ligger i en tekstfil. Og det er naturlig, fordi at alle disse her navigatorene, Garmin og sånne ting, kan eksportere til tekstfiler, eller til regnearkfiler, som er mye det samme. Så når jeg er ute og går, så jeg er ikke interessert i høydemeter, men interessert i posisjoner. For Garmin til å trace ruten, så eksporterer jeg hele ruten inn i en tekstfil, og så konverterer jeg, for det er et problem at Garmin bruker sylinderkoordinater, mens vi i Norge bruker NMT-koordinater, så du må kjøre gjennom en sånn konverteringstabell. Og da kan jeg plotte ruten rett inn på et vanlig norsk kart. Men vi er her mye enklere, for vi er ikke interessert i posisjoner, kun interessert i høydemeter. Hva mer står det her? Det står at han har høydemåler, ja. Hvert femte minutt registreres høyden. Høyden lages i en tekstfil der hver postvelinje inneholder et tall i stigende rekkefølge. Det ga de ikke legge inn i filen, så egentlig så gir vi blaffen i den. Vi leser filen fort og bra. Høyde over havet til nærmeste 10 meter. Og så går vi ut fra at høydemålerne er nøyaktig, slik at målingen kan antas å være korrekt. Og stort sett så gjelder det med en god satellittnavigator, så gjelder det her. Har du en dårlig en, så gjelder det her ikke. Jeg har brukt begge deler, men stort sett så går det her fint. Du kan kjøpe sånne trekkere som trekker posisjonen din og høyden og alt sammen for 300 kroner, så du bare lader opp og setter på, får du med hele posisjonen. Men de bruker 2-3 satellitter, og det er litt for lite. En sånn Garmin bruker 5-7, og da begynner det å bli ganske nøyaktig. Høyden er kanskje det som er mest unøyaktig. Programmet skal lese tekstfil og returnere høyeste punkt, laveste punkt. Total positiv stigning, antall meter vi har trakket oppover, og antall meter vi har gått nedover. Det er jo data som en turgåer kan være interessert i. Og så skal vi registrere størst oppoverbakke og størst nedbakke. Ja. Hva hvis vi har støyfaktor? Vil det ha konsekvens på programmet? Det kan vi forsøke å svare på etterpå. For det er problemet i den virkelige verden. Teoriene kan være enkle, men så er det det at kanskje ikke høydemålet er helt nøyaktig, og da kan det få en del betydning. Men det skal vi se på etterpå. Den lukker vi. Da skal vi lage program. Det er filen altså. Bare masse tall, fortløpende. Og her ligger det et ferdig program. Men ja, jeg tror jeg bruker det fordi at vi har alle knappene her, så slipper jeg å lage de.
Men jeg kan, hvis jeg er veldig lue nå, vi skal jo programmere nå ny høydemeter. Og så går jeg inn i koden her, og så sier jeg Ctrl A, og så sier jeg delete. Ja, nå tok jeg kanskje med litt for mye. Jeg tok med noe sånn option explicit på toppen her som ikke vi skulle ha. Den kan ligge der. Sånn. Hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi vi skal programmere nå. Vi skal ikke ha noen ferdige greier. Properties. For eksempel, den her skjuler den. Nei. Access 2003 er best. Klikk event her. Ok. Så må vi huske, hvordan var det vi leste en tekstfil? Altså ikke en access-tabell. Da husker jeg at jeg laget et sånt integer. Og så sa jeg at yes. Og så sa jeg at f-nummer er lik free file. Og så sa jeg open, og så var ikke det adressen til filen her. Jeg håper det her virker da. Så var det, jeg pleier å skrive store bokstaver på sånne reserverte ord, sånn som jeg skiller mine detaljer fra koden. Få input as f-nummer. Jeg tror det var sånn vi skrev. Nei, det er ikke sikkert du trenger hashtagget der. Han blir jo liten. Ja, han blir liten likevel. Jeg glemmer det. Altså, det er i SQL at de må skrive store bokstaver. Her blir det bare liten. Tidlig på morgenen uten kaffe. Som sagt, hvis denne syntaksen ikke er rett, så vil man fortelle oss om det. Og jeg glemmer ofte sånn syntaks. Og husk på en ting til. På eksamen, no problem. Glemmer dere anførselstegn eller skråstreker eller sånne ting, så har det ingen betydning på eksamen. Jeg gidder ikke se på det en gang. Jeg ser meg klare koden. Ok, nå har vi koblet oss opp til denne der filen. Og så her har vi ikke noe standardsett eller vid, så vi går rett på do while not, og så tror jeg det var sånn end of file f-nummer. Var det sånn? Ja, vi får noe beskrivet til feil. Eller det jeg av og til gjør, jeg går og ser på en annen oppgave, hva var det gjorde der, kopierer jeg inn. Og så skal vi lese en linje i filen. Og hadde det vært en hele linje vi skulle lese, fordi jeg brukte line input eller noe sånt, men nå bruker jeg bare input. F-nummer, komma, høyde. Det gikk bra. Så må jeg deklarere høyde. Den kan vi definere som integer. Vi går opp til 16 000 meter, det skulle holde. Derfor her på jorda. Loop. Og så var det kanskje close, den der F-nummeren. Yes! Da har vi fått en høyde her. Nå skal vi først finne største og minste. Det har vi gjort før, sant? Jeg må spørre om den der hash-tagging som har kommet. Hva er det den gjør og ikke gjør, siden den ikke trengtes? Nei, altså, jeg tror du må ha den her. På input så vet jeg at det er for å vise hva som er filer og hva som er variabler. Ja.
altså grunnen til at hvis du ikke har den her, så kunne det se ut som du hadde tenkt å lese F-nummer og høyde to tall fra filen. Så jeg ser her har en betydning, og jeg ser vi måtte ha den her. Men her har den ikke nødvendig, og her er heller ikke nødvendig. Min høyde, som en integral, makshøyde, S-integral. Gjør det enkleste først, vil jeg si. I stedet for å se på hele oppgaven med stigning og oppoverbakker og nedoverbakker og sånne ting, så tar vi det vi kan først. Det gir oss tillit. Det har vi i hvert fall fått gjort noe, så vi unngår stryk, og så gir det oss tillit til at vi skal klare å gjøre mer. Ok, vi vet fra før at vi starter med å si min høyde, den minste høyden er lik 9999 meter. Største høyden er lik minus 1. Ja. Hvorfor ikke minus 1? Men det kunne jo hende at de startet i Death Valley 300 meter over under havets overflate. Eller ved bredden på Dødehavet. Så minusverdier kan forekomme på en sånn høydemåler. Det er jo i forhold til havets overflate vi måler. Så her må vi tenke litt sånn. Så å si at minus 1 er en sånn urealistisk verdi, ikke sikkert. Men minus 999 finnes ikke på denne jord. Yes. Grunnen til at vi setter de her, det er at de skal bli endret første gang. Det er bare ellers måtte vi ta hensyn til første gang. Men nå slipper vi ta hensyn til det. Vi får symmetri. Første gang og tiende gang er lik. Og hva var det vi gjorde? Jo, vi sa at if høyde er mindre enn minimumshøyde, den. Hva skjer første gang? Jo, uansett hva som er realistisk høyde vi leser, så er den mindre enn 9999 meter. Da setter vi min høyde lik høyde. End if. Den har vi gjort før. Så den der blir trigget hver gang vi leser en høyde som er mindre enn den minimumshøyden vi har satt. Og første gang vil han helt sikkert bli trigget. Så den første høyden vi leser vil være minimumshøyden. Og så vil han bli endret hver gang det kommer en mindre høyde. Og så gjør vi det samme med maksimumshøyde. Nå blir det større. Høyde større enn makshøyde. I så fall så er makshøyde lik høyde. End if. Og hva er makshøyde til å begynne med? Jo, minus 9999 meter. Så uansett hva som er realistisk høyde vi leser, så trigges denne første gang. Dette må dere kunne. Dette er helt typisk eksamenstoff. Jeg kan nesten garantere at dere får akkurat en sånn oppgave til eksamen. Men ikke sikkert det er høyde. Det kan være priser eller et eller annet sånt. Sånn, det kan være priser på vaskepulver fra 30 forskjellige butikker. Og dere skal finne ut hvem som er dyrest og hvem som er billigst. Og størst prisforskjell og et eller annet sånt. Greit, så her må dere kunne. Og så skal vi skrive ut resultatet, og da må jeg vite hva jeg kalte det her. Tekst høyeste, tekst laveste. Det er typisk sånn maks. Skriver på to forskjellige måter. Yes. Men da er det en grei. Jeg så forresten at det skjemaet her heter
Yes. Skal vi kjøre den nå og se hva som skjer? Høyeste 200 meter, laveste 90 meter. Det var rett i forhold til datafil. Yes, så skal vi beregne stigning. Det er noe nytt. Må vi tenke oss litt nøye om her. Jeg må selvfølgelig gå i design, og så må jeg gå her. Stigning, ja. Stigning er ikke det avstand mellom to etterfølgende høyder. Hvis den første høyden er 90 og den neste 100, da vi steget 10 meter. Så vi bør huske den forrige høyden. Så vi lager en variabel til her. If forrige høyde er lik 0 eller minus 999, den. Så jeg setter forrige høyde til minus 999. For det problemet er at første gangen må jeg takle spesielt her. Så hvis det er første gang, da sier jeg at forrige høyde, husk den til neste gang, er lik høyde. Ok. Stigning lik null. Else. Han har fått en verdi, det er ikke første gang. Da er stigning. Ja. Er det, skal vi se, vi kan regne samlet stigning først vi. Så tar vi de bakken etterpå. Nå regner jeg ut stigning, som er høyde minus forrige høyde. If den er større enn 0, da er vi på vei oppover. Er du enig i det? 90 meter forrige gang, 100 meter nå, 10 meter stigning, vi er på vei oppover. Da kan vi jo summere samlet stigning. Det er den vi har til nå. Pluss stigning. Hvis ikke, da sier vi samlet nedover er lik samlet nedover. Ja, og så kan jeg si minus stigning, for nå er stigning et negativt tall. Men jeg synes det kanskje er mer logisk å gjøre sånn. Ok, hva gjorde jeg nå? Hvis den forrige høydemeteren var 150, og den nye er 140, da er stigning minus 10. Vi går 10 meter nedover. Så sier jeg at samlet nedover er tidlig verdi pluss absoluttverdien av minus 10 er 10, pluss 10. Så samlet stigning det er oppover, og samlet nedover er nedover. Skulle vi kanskje kalle den samlet oppover, kanskje, sånn at det var helt symmetrisk. Og da må vi definere de. Det som er kluet her da, det var å ta hensyn til startbetingelsene. Så første gang vi leser en høyde, da er forrige høyde minus 999, da legger vi den høyden inn i forrige tøyet, og så sier vi at samlet oppover, nå starter vi, er lik 0,
og samlet nedover er lik null. Så da initialiserer vi hele skitten. Hvis det er første gang. Og første gang er markert med den ugyldige verdien minus 99. Men hvis det ikke er første gang, så regner jeg ut stigningen her. Og hvis han er større enn 0, så legger han til oppover bakke. Og hvis han er mindre enn 0, så legger han til nedover bakke. Så nå har vi løst enda en del av denne oppgaven. Tekst pluss stigning, tekst minus stigning. Ja, ok. Men vi liker samme ord her samtidig. Og den heter nå tekst samlet. Det å finne gode variabler, det er viktig. For med gode variabler så blir programmet ditt lesbart i ettertid av deg selv, men også av andre. Og jeg går ofte tilbake og endrer på navnene. For jeg oppdager at det var ikke så logisk navn. Sant? I går holdt vi på med denne ID-en og sånne ting, bilnummer og sånne ting. Så det kan også være lurt å tenke litt på hva slags navn man skal bruke. For når du skal inn i andre folks kode og reparere andre sine program, så en god programmerer leser et program som du leser en åpen bok. Men du kan ikke lese en bok bare med forkortelser av X og Y og Z. Skal du kunne lese en bok, så er det fornuftige ord som må brukes, og derfor må du bruke fornuftige ord i programmet. Så det legger jeg mye vekt på. To ting. Fornuftige variabelnavn, og så fornuftig layout. Så jeg går gjennom og retter layouten. Det skal ikke være et eneste setning som begynner feil. Så når vi holder på nå, her, så ser vi at innrykk her, så hvor gjelder den du-setningen jo helt ned til hit, sant? Jeg ser det. Den if-setningen her, den gjelder for den ene linjen der, den der gjelder for den linjen, den gjelder for de tre, og den gjelder for de her. Når vi gjør det her, så kan andre folk jobbe med programmet nå. Selv om de kan være utrolig komplekse. Og det ser jeg sant, blant annet for OSE, der flere andre programmerer har vært inne i bildet. Folk som har sommerjobb, folk som har vært trainee, folk som har bygget videre på mine system, de går inn og leser det her. Jeg får et eller annet spørsmål, men det er sjelden. Og Visual Basic er jo egentlig et veldig oversiktlig og greit språk. C++ som et alternativ er mye mer kryptisk. Og jeg synes jo, kanskje Visual Basic er renere enn Java er. Selv om Java også er ganske bra da. Så, skal vi se om det her virker. Vi skal bare legge inn tekst samlet oppover. En lik samlet oppover. Og siden en de små bokstaven nå blir omgitt til store, så vet jeg at han gjenkjente ordet, så jeg har skrevet rett. Tekst samlet nedover. En lik samlet nedover. I debugger. Ja, vi glemte å deklarere stigning. Da er den grei, saver. Her må vi ha gjort en feil, hva? Naja, vi kan se på datafilen. 885 meter opp var 20 meter nedover. Skal vi sjekke om 20 meter nedover, da. Der er det 20 meter nedover. Nei, der er det 10 meter til. Så her har vi, og der er det enda 10 meter. Så det er en feil her. Vi klarer ikke å regne nedover. Et eller annet gjør vi galt.
Vent litt, nå gikk jeg inn i feil. Ja. Hva? Vent litt. Nei, men det var, jeg kom inn i feil. Det var ikke design. Dette begynner å ligne med programmet vi laget nå. Ja. I hvert fall en feil. Nei, vent litt. Vent litt, en gang til. Hva du? Nei, nettopp. Se der, det er bra. Vi må jo sette den på hver gang. Den blir stående på den første verdien der. Ha. Det viser hvor viktig det er å teste for å finne noe feil. Ok, 170 meter opp var 110 meter nedover. Er det fornuftig? Vi sjekker med filen vår. 15 oppover, nå tenker jeg, pluss 5, det er 20, pluss 10, det er 30, pluss 10, det er 40, pluss 20 er 60, 20 til, 80, 100, 110, 130, 140, 150, 170. Yes. 170 meter har vi gått opp, og 110 meter ned. Jeg regner med at ned også er rett. Men vi kan, ja, altså, så ser jeg hvor lurt jeg har noen enkle data som jeg først har sjekket på. Kan ta nedover da. Oppover, oppover, oppover. Der går vi ned 20 meter. 10 meter til det 30, 10 meter til det 40, og 10 meter til 50 meter nedover. ...60... ...70... ...90... ...110. Yes! Ja! Så var det størst oppoverbakke og størst nedbakke. Vi tenker oss litt opp. Hva er en oppoverbakke? Jo, det er samlet positiv stigning. Hva hvis det definerer størst oppover her? Og så setter jeg ja. Jeg bør kanskje kalle den oppover, for jeg vet jo ikke om det er størst den da. Nei, for stigning er bare fra gang til gang. Og samlet oppover er noe annet. Jeg gjør det sånn, jeg ser oppover, setter den til null i starten her. Og så legger jeg til stigningen. Så hvis vi går oppover, så summerer du hvor langt du kom. Og så må jeg til hver tid si, hvis oppover er større enn størst oppover, den største oppover er lik oppover.
Er det mye oppover og nedover her? Jeg tror det her skal stemme, jeg. Vi må også si at største oppover er lik minus 999 her. Jeg dimmer de her. Så må jeg etterpå se om det er rett. Jeg kunne selvfølgelig satt disse verdiene her oppe, eller, men de blir samme. Jeg vet jo at her starter jeg også. Det kan nesten en litt fristen å ta. Nei, vi har det der oppe. Ok. Hvis stigningen er større enn 0, samlet oppover, den bare summerer alt som går på bakken. Det totale antall meter vi har steget, den er vi ferdig med. Oppover skal måle en bakke. Og hva er en bakke? Jo, en bakke starter når vi begynner å stige og stopper når vi flatter ut eller når vi går ned igjen. Det må vi spørre oss. Men vi kan akseptere at hvis det går sånn, uten å gå ned, så skal oppoverbakken regnes her. Det må det være. Det kan hende det er en avsats på veien opp på fjellet vårt. Så dette må være en oppoverbakke. Men når det går ned igjen sånn, opp sånn, så er høyden på den, det er den der. Så det der er en stor oppoverbakke. Ok. Så jeg teller stigningen her, og hvis den er blitt større enn den største til nå, så setter jeg den. Det jeg må huske på å gjøre er at når det begynner å gå nedover igjen, så setter jeg oppover til 0. Jeg glemmer den forrige bakken. For ellers begynner vi bare å summere totalstigning. De bøy. Og hva heter her ute? Tekst største opp, det er vi fornøyd med. Så den oppover er en hjelpevariabel for meg. Klue er å sette den til 0 der, når det begynner å gå nedover igjen. Da kjører vi. meter påstående den største oppoverbakken er. Det er bare en måte å finne ut, vi kan sjekke. Her har vi en oppoverbakke som går til hit. Det er 40 meter. Så har vi en oppoverbakke som starter her, som går til 110 meter. Stiger hele veien her. Men da begynner det å gå nedover igjen. Så 110 er størt oppover bakken. Og det var det svar vi fikk. Da er selvfølgelig det å regne størst ned bakken. Det er bare å deklarere sulamitten her oppe. Så tar vi kopi av den koden der. Legger inn hit. Og så skriver vi ned. Jeg kunne tatt en gjennomgående retning her. Det har vært litt lurere opp til ned. Nå bruker jeg symmetri. Og så var det en liten ting. Her skrev vi oppover vi lik 0. Her må vi skrive at nedover lik 0, for 0 stille.
Og da begynte vi å gå oppover igjen, og da er vi ferdig med nedbakken. Her begynte vi å gå nedover igjen, og da er vi ferdig med oppoverbakken. Og så har vi negativ stigning her, så vi må huske så apps. For å ta vekk minusverdien. Og så må vi huske å sette vi regner positive verdier i nedbakke. Sant? Vi kunne valgt å regne nedbakke, da måtte den sagt til pluss, men siden vi nå regner positivt på det også. Og så er det bare den der. Ha, det flinke. Det er en som har brukt litt kortere tid på det her enn jeg trodde, så vi må finne på noe å bruke neste time. Håper det var det en het. Ja. 60 meter størst nedbakke. Tror vi på den her. Her er det oppoverbakke til dit. Og her er det nedoverbakke fra 140 til 90 meter. Det får jeg til å bli 50 meter. Her er det nedoverbakke fra 200 til 40. 140, det får jeg til å bli 60 meter. Rett. Får jeg aldri til det her. Nei, den skal jeg ha vekk. Jeg vil se koden min. Nei, ja. Jeg har ikke lukket den. Skal vi se hva som skjer her? Første høyde vi leser er 100 meter. Er 100 mindre enn 9999? Yes, minimumshøyde er nå 100 meter. Det er jo fornuftig. Det er den minste høyden vi har lest til nå. 100 meter er større enn minus 999? Yes, makshøyde er 100 meter. Det er også fornuftig. Dette er helt rett. Hvis det var bare en høyde, så kommer vi med min lik 100, maks lik 100. Er forrige høyde lik minus 99? Yes, det første gang. Forrige høyde settes lik de 100 meterne, nullstiller hele greien her. Hvis det bare var en verdi, så får vi vite at maks er 100, min er 100, men vi får ikke noe største oppover samlet stigning selvfølgelig, for vi har enda ikke gått noen stigning. Men programmet virker selv om det bare er en eneste verdi, men da får vi selvfølgelig ikke noe stigning. Da blir det 0. Neste høyde 115 meter. Er det mindre enn 100? Nei. Er det større enn høyde? Ja. Så maks høyde nå 115. Nå er ikke forrige høyde lik 999, så vi går inn her. Stigning er 15 meter. 115 minus 100. Er den større enn 0? Yes. Samlet oppover er 0 fra før vi legger til de 15 meter vi har gått. Oppover er 0, legger til 15 meter, nå oppover 15 meter. Er det her større enn den største? Ja. Så den største oppoverbakken til nå er 15 meter. Det stemmer. Hvis vi har gitt oss nå, så er største oppoverbakke 15 meter. Største nedover er ikke definert. Forrige høyde, lik høyde, det er selvfølgelig viktig, og dette er den, nå den 115 meter. Neste høyde vi leser er 120. Er det større enn maks? Yes, vi fikser maks. Stigningen er 120 minus 115 er 5 meter. Ja, det sto et eller annet oppgave, vi skulle ikke bry oss om stigninger mindre enn 10 meter, så vi kunne ignorere den her da. Hvis jeg skulle gjøre nøyaktig oppgaven, så sto det, ignorer høydeforskjeller mindre enn 10 meter. Da er det bare til å skrive større enn lik 10 her. Men skiter, vi håper at GPS-en vår er helt nøyaktig, så vi regner inn til 0 meter. Litt av, hva er feil med å regne med en meter? Det er det at hvis det er bittesmå fluktasjoner i GPS-en din, eller
at du på vei opp på Mount Everest og tenker at nå skal du gå din nest lengste oppoverbakke, og du har tenkt å sette rekord, så her setter du foten litt ned, sant? Eller du stopper opp, og så går du et skritt ned for å ta en pause, og da sier han, aha, nedoverbakke, og så begynner du på nytt igjen. Så sannsynligvis er det fornuftig å ha en kontroll her. Da må vi passe på at vi gjør det samme når vi er ned bakken. Ja. Du, det sips som jeg skriver. Ups. Stigning. Nei. Da må vi gjøre det her. Da har vi fått med de her 10 meterne. Det hadde jeg helt glemt. Men det er viktig det. Det er fordi at vi må ha et slags sånn måte å justere for bittesmå endringer. Så nå kan du altså gå et skritt ned på veien oppover uten at du tuller. Men selvfølgelig, hvis du på vei oppover mister luen din og går ned mer enn 10 meter for å hente den, da registrerer vi det som at nå er du begynt på nedoverbakke. Men små fluktasjoner i GPS-en, små fluktasjoner i bakken, små endringer i måten du går på, betyr ingenting nå. Så den stigningen vi har regnet nå, den er pluss 5 meter, og den ignorerer vi. Så vi gjør ingenting verken med oppover eller nedover. Bortsett fra en ting som er veldig dumt nå. Vi bør ikke rette opp forrige høyde. Fordi at da mister vi, for her vil det jo neste gang bli fra 115 til 120, sant? Altså, du må passe på at du beholder den forrige høyden på 115, vi vil ikke sette den til 120, for vi har ikke regnet med den, sant? Ellers så mister du den. Så hva kan vi pynte på det? Ja, eller gjøre sånn. Pynt litt på deg. Ja, for ellers ville vi kunne risikere at hvis vi leste bare 5 meter høydeforskjeller, så ville ikke vi registrere noe som helst. Hva gjør vi nå? Jo, vi sier at hvis vi gjør regnet om igjen. Stigning er 5 meter. Er den større enn 10? Nei. Da vil forrige høyde stå på de 115 vi hadde i sted. Det blir ikke sånn at han fortsatt da vil bryte oppoverbakken hvis han går litt nedover. Nei, ikke hvis du går ned bare 5 meter, for det ignorerer vi. Ja, det er fordi at her sier jeg, egentlig sier jeg her, har jeg en høydeforskjell på mer enn 10 meter, i så fall, så hvis han er positiv så gjør jeg det, hvis han er negativ så gjør jeg det. Men nå ignorerer jeg, ved hjelp av denne setningen her, alle høydeforskjellene på mindre enn 10 meter. Men det er veldig viktig at den forrige høyden ikke blir endret. For ellers kunne hende at du gikk opp mot Everest, og så gikk du så sakte at du bare hadde 5 meter hver gang. Og da ville vi, ok, 5 meter for lite, ignorerer, 5 meter for lite, ignorerer, du kom på toppen og skal se på høydemålet, så nå har jeg gått 4000 meter opp og står det 0. Så nå beholder vi den 115 meters høyden, fordi at neste gang vi kjører videre nå, så her, så leser vi en høyde på 100, var det enda en til på høyden?